Sangkonkurransen Idol har høstet mange stjerner. Vi har Kurt Nilsen, Astrid S, Tone Damli. Alle andre forventes. Ikke sant? Men visste du at Iselin Guttormsen også har prøvd seg? Det er ikke sikkert, fordi da vi konfronterte henne med dette, så ble hun skikkelig flau. Og så kom vi over et videoklipp av deg når du hadde audition på Idol. Og, Nå ble jeg flau. Nå redder meg under all sminka her. Jeg kan ikke engang si at herregud, det er Camilla, fordi da var jeg 16, og det er sånn, nei, det var i fjor. Det er ikke så lenge siden. We are billions of beautiful hearts. What about all the broken, happy, ever after? Jeg vet ikke hva som gikk av meg. Jeg ser det klippet og tenker at det var veldig raust at jeg fikk gå videre. At jeg fikk gullbillett faktisk. Fra meg så blir det et ja. Jeg lurer på om jeg kommer til å angre, men nå sier jeg dessverre nei, altså. Gratulerer du videre, Idol. Og så tenker jeg at vi gjør ikke det igjen. Nei, jeg skal aldri melde meg på Idol igjen, det skal jeg love deg.